Første seien vi har her i tanken veier rundt om 20 kilo. Another fish we got locked up in the tank is the cod, and it's the yellow-brown fish with a wavy stripe over its body. It's very recognizable because it got a beard under its cheek. The biggest cod we got in the tank weighs about 30 kilos. Torsken, det han aldri har mye av her i tanken. Det er den gulbrune fisken med den bøyde stripa over kroppen. Den er veldig gjenkjennelig fordi den har skjegg under haka. Den største torsken vi har her i tanken veier ca. 30 kilo. Herr Papa, die Katie eben gestreichelt, das gesehen? Now it looks like the diver is almost done. Nå ser det ut som dykkeren er straks ferdig her. Pakket sammen posen sin. Nå vinker han ha det bra. He waves bye-bye. Tusen takk for oss. Thank you.